750 000 kroner for en elbil som er basert på de samme bitene som Toyota BZ4X, som vi kan kalle en firemenning. Er den verdt pengene? Opp mot ladefart og rekkevidde, selv om bilen faktisk har fått noen forbedringer siden den kom. Ja, velkommen inn i Lexus RZ 450e. Dette er da en av to elbiler som Lexus selger i Norge i dag, og det gikk jo faktisk helelektrisk i løpet av fjoråret. Så dette er top of the line, og vi har fått servert en bil som har maksimalt mye utstyr, som betyr at denne Luxury Panotec-utgaven starter på 745 000. Og det er mye penger. For ordens skyld så kan det nevnes at startprisen er ca. 610, så her er det ekstrautstyr for 135 000 oppå det grunnleggende. Og det starter jo med 8-veis elektriske seter, og også 2-veis på korsryggstøtten. Dette er Max-setene som da har såkalt Ultra Suede, det vil si semska seter, som også er perforert i midten, fordi det både er varme og ventilasjon i setene. Men om vi starter med selve sittestillingen, så er den enkel og grei. Elektrisk justering som sagt, 8-veis. Og det er også elektrisk justering av rattet i høyde og dybde. Jeg kunne kanskje tenkt meg å få det litt lenger ned, men det er for så vidt greit nok. Så er det også interessant at i vintermodus så aktiveres rattvarmen automatisk. Det er en viktig ting i vinterstid. Rattvarme må du bare ha, enkelt og greit. Sammen med setevarme, og så er det også infrarød varme, strålevarme under rattet, ned mot beina, som skal hjelpe til for å spare energi under vinterkjøring, og det kan faktisk trengs, noe testen vår også har vist her. Og så har man handler for justering av regenerering i 4 trinn på rattet. Jeg skulle personlig ønsket meg litt mer av det. For å få maks regen så må du til sportskjøreprogram, men det er for så vidt en annen historie. Og så er det selvfølgelig også spørsmål om du liker enpedalskjøring eller foretrekker at bilen ruller mest mulig lett hele tiden. Det er en 14-tommers berøringsskjerm i midten her, oppdatert med trådløs tilkobling for Apple CarPlay, Android Auto. Grunnleggende grei informasjon i instrumentpanelet. Det startet jo med at Lexus lanserte UX-modellen, den foregående og fortsatt eksisterende, uten batteriprosent i instrumentpanelet. Det kom på plass etter kritikken som Lexus fikk, og også Toyota for så vidt. Så kvaliteten på informasjonen her, den er jevnt over god. I tillegg så har denne modellen også head-up display i frontruta med et ganske rikt utvalg av informasjon som du også kan sette opp etter egen smak i infotainmentsystemet, og også styre da via disse trykknappene på rattet. Ellers finner du 3 USB-C-uttak foran her for lading, og du kan be bilen parkere for deg, og dessuten vise 360 kameravisning rundt bilen. Ikke så mye knapper i Lexus som det pleide å være før i tida, men du har temperaturjustering for klimaanlegget på vribrytere, og det samme har du for volum til stereoanlegget. I denne overdådig, for så vidt utstyrte bilen, så er det også et fint stereoanlegg fra Mark Levinson, et selskap som Lexus har jobbet med i mange år, og godt tilpasset. Det passer jo veldig godt da i denne bilen som er støysvak. Da kommer den lydkvaliteten veldig fint fram. Ut på veien så er det kjørekomforten som virkelig får denne bilen til å stå fram. Du sitter godt her i gode seter, god sidestøtte, opp og nede, og så er det ganske tyst i kupéen, støysvakt. Legg det sammen med fin fjæringskomfort, så har du egentlig det denne bilen er aller best på. Men det holder jo ikke bare med en god kvalitetsopplevelse for å rettferdiggjøre en såpass høy prislapp som denne bilen her har fått. Og den er jo da i et segment i bilmarkedet hvor det er stor konkurranse. Det er ingen andre segmenter hvor det er tøffere. Det vil si i segmentet for crossovere og SUV-er på den størrelsen her. Nå er jo Lexus RZ 450 4,8 meter lang. Litt vanskelig å definere om den skal konkurrere med Tesla Model Y og den tradisjonelle røkla i topp 10 på bestselgerlista, eller om det er mer naturlig å peke i retning av en
skal vi si en Jaguar I-Pace. Man kan ta med Audi Q4 e-tron, og for så vidt også Mercedes EQC. Men prismessig så det et ganske stort sprang fra slektningen denne bilen har, eller man kan si bror eller søster, eller firmenning, eller alt ettersom. Skal du ha tak i en Toyota BZ4X som denne bilen deler basis med, så starter den på 450 000 med firehjulsdrift, omtrent, som da omtrent 160 000 mindre enn denne bilen starter på. Og sammenlignet i toppnivået så det cirka 200 000 opp fra BZ4X til Lexus. Men så skal det her også da være luksus, det skal være premium. Det stor forskjell på opplevelsen i BZ4X og RZ450e. Så kan man diskutere disse navnene, om de noe særlig fine og beskrivende, om det ene minner mest om et passord, og hva det andre eventuelt minner om. Men at Lexus leverer på premium, at de leverer på komfort, en god kjøreopplevelse, et veldig fint firehjulsdriftssystem, det hevet over tvil. Så det mye å like her. Det som skurrer, det jo det mest grunnleggende for en elbil i dag. Det rekkevidde, og det ladefart. Nå sier jo selv Lexus at denne bilen lett, og at hovedmotivasjonen for å velge en mindre batteripakke nettopp å holde vekt nede, samtidig som man da bærekraftig i tilnærmingen. Nå jo ikke denne bilen her spesielt lett likevel. Kontrollveiingen vår viste at den hadde ca. 2140 kilo. Om vi tar feilmarginen på vektene til trafikkstasjonen, så det rimelig innenfor, i og med at det står 2110 i vognkortet. Men det jo området 150 kilo mer enn markedets store volumselger, nemlig Tesla Model Y, som har en 10-11 kilowattimer mer å rutte med til kjøring enn den bilen her. 64 kilowattimer av en brutto på 71,4. Og nå skal jo både BZ4X og denne modellen ha fått noen oppgraderinger som skal gjøre den bedre, blant annet på vinterkjøring, og særlig med henblikk på vinterlading. Forvarming har batteripakka ikke fått, det vil si oppvarming ved hjelp av egen energi, men man har lagt til en varmeveksler, vann-vann-varmeveksler, som skal slå inn så fort du kobler til en hurtiglader, som da skal tilføre varme til batteripakka, men det for sent. Rett og slett, det ikke en god nok løsning, så vidt jeg kan se. Etter en vinter med tester av forvarming, så dette en løsning som dessverre halter litt etter. Jeg har kjørt flere ladeforsøk. Ved hovedøkta så var det et par minusgrader i lufta. Vi hadde kjørt snaue 200 kilometer mest på landevei. Og uten noen mulighet til å forvarme noe som helst i forkant, så var det forutsetningene for ladeøkta. Det tok drøyt 44 minutter fra 3 til 80%. La vel på 10 minutter for å komme til 90 for å se hva som skjedde i det intervallet. Og det ga en gjennomsnittlig ladeeffekt på 63 kilowatt, var det vel. Maksimal effekt 84 kilowatt, relativt tidlig i forløpet. Veldig langt unna de 150 som oppgis som makshastighet for bilen. Så ikke alt for imponerende der. Når det gjelder rekkevidde, så var det ikke så aller verst, vil jeg påstå. Faste landeveisrunden, den dagen så var det mellom -1 og -5 grader på runden. Stort sett vått underlag. Isdekke på strekningen fra Sigdal til Krødsherad. Ordentlig glatt føre, som også viste meg tydelig hvor godt firehjulsdriftssystemet fungerer, og ikke minst hvor stabil bilen på krevende føre med piggfri dekk, som denne bilen har, i 20 tommer dimensjon. 20 tommer som selvfølgelig også påvirker rekkevidden i negativ retning på en hvilken som helst bil. Tommelfingerregelen jo 5% opp eller ned for hver tomme du justerer opp, og denne bilen kommer jo både med 18 og 20 tommere. Så forskjellen til oppgitt rekkevidde for denne bilen med hjuloppsettet den har var 9%, endte opp med 2,04 kWh per mil mot de 1,87 som oppgis fra Lexus. Ikke noe drøyt avvik i det hele tatt.
Så dro vi ut på motorveien og kjørte den faste kvalitetssikringen der, 100 km i timen, GPS-kalibrert hastighet. Da endte vi på 2,25 kWh per mil, altså 10% opp fra det vi hadde på landeveien. Også da versus VLTP-oppgitt på 1,87 mot 2,25. Så har det også vært å nevne at vi i forbindelse med testene kjørte også en sjekk av misvisning på speedometer, og den ligger på en sånn 2-3 km, 60, 80 og 100, så det er verdt å vite om du kjører omtrent så fort med den bilen her med de 20-tommerne som det den sier den gjør. Så når vi kommer til sjekken av plassen til en ekstra passasjer mellom barnesettene i baksetet, et forovervendt og et bakovervendt, så viser den ganske grunnleggende at vi har en ca. 28-29 cm i midten til å sitte her, og da bør du ikke være alt for stor. Bra klaring til førersetet, som da er i min 1,80 posisjon. Baksetet gir ikke mer plass enn det må gjøre til bredde, men plassen til føttene, den er god, som vi skal se her nå. Og en liten sjekk av baksetet og plassen i Lexus RZ 450e. Sitteputa er greit vinklet. Jeg har god plass til forsetet. Jeg sitter bak meg selv nå i praksis, men jeg har god beinplass. Finner en liten oppvaringslomme her sånn. I midten her så finner jeg et armlene med 2 koppholdere. Det er også varme i baksetene her. Det er ekstra utstyr, og først på høyt utstyrsnivå. 2 USB til lading. Og dessuten så finner vi også en stikkontakt under her. Men effekten er litt skrøpelig her, 150 watt. Det er ikke stort mer enn 2 mobiltelefoner, og når ikke opp til de beste V2L-klassen blant elbilene. Lystaket og panoramaglasstaket gir jo en god romfølelse her. Det er også dimmbart hvis du er typen som ikke vil ha alt for mye lys inn i kupeen. Og det er jo forresten også god plass i høyden her. Det kunne vært vesentlig høyere enn det jeg er. Nå er ikke jeg så veldig stor. Bagasjerommet i Lexus RZ 450e, det har elektrisk åpning. Og bagasjevolumet, det er 522 liter. Det er det grunn til å tro på. Det er ganske romslig, denne bilen som er 4,8 meter lang. Fortsatt mest plass via til passasjerer, men bagasjeplassen er ok. Og under gulvet så finner du et praktisk oppbevaringsvolum til blant annet ladekabler som vi har lagt inn her. Testen er over. Vi har kjørt ca. 50 mil med Lexus RZ 450e. Den har levert ca. 30 mil rekkevidde omtrent ved vinterforhold, det vil si ikke alt for strenge vinterforhold, mellom -1 og -5 grader. Var vi der på landeveisrunden vår. Vi har sett ladefart som ikke er i nærheten av å matche prislappen på 3/4 million. Vi hadde et forløp på hovedtesten hvor det tok 44 minutter å komme seg fra 3 til 80%, og det er bortimot et kvarter mer enn det som skal være tallet ved optimale forhold, og det til tross for de forbedringene som modellen har fått. Så vårt klare råd til Lexus, det er å få på plass forvarming før hurtiglading, ikke varming mens hurtiglading pågår. Det går for tregt. Bortsett fra det, og hvis du kan se forbi at rekkevidden ikke er ledende blant moderne elbiler, så er dette en flott elbil. Den byr på en kvalitetsfølelse og en komfort under kjøring som er, vil jeg si, noe av det absolutt beste du kan finne. Og den er også langt foran modellen slekter på, Toyota BZ4X, så den saken er grei. Jeg tror personlig at Lexus skulle ønske at de hadde litt bedre basisteknologi i bånn før de kom til markedet med denne bilen, men den leverer på de klassiske Lexus-dydene hvis det er nok for deg nå. Alle detaljer som ikke rakk å få med i videoen her får du selvfølgelig i artikkelen på elbil.no. Takk for at du ser på. Husk å abonnere på kanalen hvis du ikke allerede har gjort det. Har du spørsmål, legg det igjen i kommentarfeltet, og så håper jeg at vi ses snart igjen.